You are friend versus friend. Du er itch! Det var vel! Åh, vær til jeg lager kickflipper! Kickflipper, du? Nå faen med deg itch. Altså, det er ikke en olje kickflip, jeg grabber. Hva er dette med olje kickflip? Jeg er ikke en popshirt. Og så er det McClanster. Og så bare, og så sa han, feile, så derfor gjorde jeg det. Og her kommer Odds i dårligste forsøk hittil. Du! Ok, da, du kan ikke vande, men jeg gjorde det mest beste trikset ever. Se på dette! Woo! Ja, det fant. Nei! Nei! Hva er det nå, jeg? Se på dette! Den landingen! Vi må se replay! Slow motion! Slow motion! Vi må se replay! Jeg sa slow motion, da! Vi må se replay! Slow motion! Vi må se replay! Akkurat nå er det bare dette jeg så, vet jeg. Ja, og så... Det var det.